Vi har ju fått med oss Ola Hedstein, som är administrerande direktör för Norsk Landbrukssamvirke. Och det är ju intresseorganisationen för de bondeeide samvirkebedriftene, som Tine, Nortura, Felleskjøp är exempel på. Och du ska bli intervjuad av min gode kollega Anne Jordtveit. Varsågod. God dag. Er det lyd på oss nå? Litt dårlig på den her. Ja, men da må du skru på knappen. Det er en god start. Men da kan jeg begynne med å si at... Sylvi Listhaug har akkurat gått av. Har hun gått av, ja? Ja, og det er jo på en måte en stor nyhet, men... når man ser på det som Tore Furevik kom med fra Bjerknessenteret nå, ja. Så blir jo det på en måte et så vanvittig andre perspektiv. Hva tenkte du da du hørte dette? Du kunne noe fra før, men hva tenkte du? Jeg er veldig glad når jeg får sånne innlegg, og samtidig litt sånn engstelig, fordi det plasserer debatten om klima, mat og landbruk i et riktigere perspektiv enn det vi som oftest har. Og så er jeg livredd for at vi ser dette som en dommedagsprofeti som gjør at vi ikke kan foretas noen ting. For jeg synes dette bare tegner bildet på at dette må vi ta på alvor. Og så finnes det rikelige muligheter innenfor mat- og landbruksproduksjon til å gjøre ting riktig. Og jeg tror mat og landbruk er det absolutt viktigste hvis vi skal håndtere klima- og bærekraftsutfordringene. Men dere sier da på nettstedet deres til Norske Landbrukssamvirke at det er ikke maten vi spiser som har skapt klimakrisen. Økningen av CO2 i atmosfæren skyldes bruk av olje, kull og gass. Likevel må også landbruket bidra til å få ned utslippene. Det skriver dere på nettsiden deres. Men hvordan synes du at landbruket og samvirkene møter den utfordringen i dag? Jeg synes vi møter den med en betydelig grad av ansvarlighet. Jeg synes vi er mulighetsorientert i den sammenhengen. Og så er det en betydelig grad av frustrasjon når vi ser den debatten som det ender opp med å bli i realiteten. Hva tenkte du da? Nei, altså frustrasjon over at, jeg tar bare det som vi skrev på nettsiden, altså det er jo ikke dyr med fire mager som har skapt klimaproblemene på planeten. Altså de er jo en sånn Guds gave til menneskene som foreder da gras, noe vi ikke kan spise, til noe som er spisbart. Det er helt avgjørende i forhold til å produsere nok mat. Og så sammenligne vår miljø- og klimaminister den maten med en bensinkanne. Det blir jeg ordentlig provosert over. Og når jeg kommer hjem da, jeg bor på Sagen i Oslo og møter naboen min, og han sier at ja, vi må gjøre noe med dette klimaproblemet, og du bør skaffe deg en ny jobb, for det er jo du som har forårsaket det. Så er det en sånn grunnleggende misforståelse i hvilke sammenhenger som egentlig ligger der, og det gjør at vi ikke nødvendigvis leter etter de riktige svarene på de mildt sagt vanskelige spørsmålene som følger med. Vi kommer tilbake til dette med kjøttproduksjon, fordi ja. Man vet jo at det har økt, og at det også har hatt en innvirkning, men det kan vi komme tilbake til. Men hvordan synes du samvirkene jobber med dette temaet? For å på en måte ikke komme bakpå, men også være en del av løsningen. Jo, de er frustrerte, men de jobber jo med temaet. Ja, absolutt. Vi har jobbet med det lenge. Det kom et skift sånn rundt 2013-2014. Da så vi laget noen scenarier i 2012. Bare et år etterpå så vi at det slo jo til. Det var en betydelig endring i landbruksnæringen på at ups, nå er ikke dette klimatrusselen bare en trussel lenger. Det er en realitet, vi må finne ut hvordan vi skal håndtere, og så begynte det med det. Så hører det også med at jeg har jobbet med kvalitetssikring, mattrygghet, matpolitikk og sånne ting siden 1998 omtrent. Og da har jo miljø og bærekraft alltid vært med som en dimensjon der. Og siden 1995 så har bærekraft, da, som jeg liker mer å snakke om enn om klima isolert, har det vært en del av prinsippene for samvirkebedriftene i Norge og hele verden egentlig. Du var inne på dette med at dyr foredler gras til mat, men så har du kommet inn de siste tiårene veldig stort innslag av soja. Og soja brukes til kraftfôr som tilleggsfôr til storfe, så brukes det som eneste fôr til gris og fjærfe. Ikke eneste. Nei. Det var det noe mat du ikke sa i vår rapport, men greit nok, da kan du mer enn meg om det. Men det betyr jo på en måte at man har endret produksjonsformen. Og der ligger vel også noe av utfordringen til landbruket, med dette med at de også må ta sin del av...
Ja, det gjør det jo, og det jo, altså, for det lett å si, det mange store sammenhenger her som gjør det vanskelig å debattere det. Men enkelt sagt så utviklingen av landbruket en konsekvens av hvordan etterspørselen både i Norge og i hele verden. Og det har vært en betydelig etterspørsel etter billigere mat og billigere kjøtt, og billigere kjøtt i det norske markedet, og det har gjort at det har blitt nødvendig å skaffe seg proteinkilder. Samtidig så hadde vi en kugalskapssituasjon som noen av dere sikkert husker på 90-tallet, som gjorde at kjøttbeinmel og fiskemel, som gode proteinkilder som vi har en god del av i Norge, ikke lov å bruke lenger. Og alt dette har ført til at man har da letet rundt omkring i verden etter alternativer, funnet gode alternativer, og spesielt de norske importørene har da sørget for å stille sterke krav til sojaproduksjon som de skal kjøpe inn fra, og er sånn sett populære blant en del miljø- og ressursinteresser i Brasil, fordi vi bidrar til en riktig form for etterspørsel, men så er det selvfølgelig da en etterspørsel likevel fra et belastet produksjonsområde. Ja, for det jo mengdene her som så kolossale, og man forventer vel at fra per i dag, eller nå har jo importen av soja økt med 10 ganger i løpet av de siste 50 årene, og man forventer at det skal doble seg i løpet frem til 2050. Ja. Og det betyr at man må frigjøre enorme mengder areal til å produsere denne sojaen. Ja, det jo et press der da, men også er det liksom globalt og norske situasjonen i det. Altså den store etterspørselen fra Norge skyldes jo oppdrettsnæringen. Altså laksen spiser jo soja mye mer enn noe annet dyr. Så det jo et press også av den grunn. Vi har jo ikke egentlig tatt inn så veldig mye mer soja i husdyrproduksjonen i Norge, men det endrer jo ikke problemet av den grunn, men det en realitet i det. Hvis man var villig til å putte mer penger i landbruket, kunne man ha fått ut mer av de grasressursene som på områder som kanskje ikke så effektive? Ja, altså, det jo sånn man må tenke, og det sånn man må tenke for å håndtere klimautfordringene liksom mer generelt. Altså, dette dreier seg om biologiske kretsløp, og biologiske kretsløp som brakt ut av kontroll. CO2-kretsløpet, fordi vi dytter inn mer CO2 fra olje, gass og køl enn det planten kan absorbere og ta inn i kretsløpet, og derfor har vi problemet. Men det som gøy jo at det går jo an å øke proteinproduksjonen i Norge i gresset og i rapset. Det går an å øke det ganske betydelig, og det må vi i hvert fall da gjøre om det ikke dekker hele behovet. Og så har du da en rikelig tilgang på teknologi om dagen, både innenfor digital teknologi og biogenteknologi. Og det går an å produsere protein i Norge basert på tang og tare, grasressurser også, men og fra trærne. Altså ved å bruke gjærceller. Så vi jobber jo med et prosjekt nå som vil pågå i 5 til 8 år for å gjøre det kommersielt lønnsomt å produsere da proteiner basert på tang og tare som en ressurs og trær. Og hvis man får til det kommersielt, for det jo selvfølgelig kriterier her, så dette potensielt en ny eksportnæring. Vi kan jo ikke garantere det, men det mulig. Og det den dimensjonen at vi leter etter hvilke muligheter for å skape det gode liv for folk på kloden og i Norge, som den rette måten å jakte på løsninger i forhold til klimautfordringer. Og dette dreier seg også om politikk? Ja, det dreier seg mye om politikk, men og jeg har fått det spørsmålet fra noen politikere noen ganger, altså vær konkret. Det er et sånn irriterende spørsmål når du ikke konkret å få det. Men da sier jeg til henne at ja, greit, jeg skal prøve å være konkret, og så vise at det prosjektet Foods of Norway som kjempebra og veldig konkret. Men det som mangler er at man ser muligheter. Hvis man tror man skal løse ting ved å legge begrensninger på seg selv og legge begrensninger på næringsvirksomhet, så kommer vi ikke til å gjøre det. Vi kommer ikke til å piske oss til fant. Vi kommer til å søke etter det gode liv, og hvis vi søker etter det gode liv med gode motiver, så tror jeg det et vell av muligheter som vi ikke har tenkt på enda. Så det dette du nevnte om etterspørsel, som et mantra, at folk vil jo ha dette her, man vil kjøpe det. Det samme gjelder jo diskusjonen om olje, bensin, diesel. Folk vil ha, man må produsere. Ja. Så går det jo an å se for seg en annen vei også, når det gjelder for eksempel rødt kjøtt, som da er på en måte den som Anders peker ut som noen må bli mindre av. Og man vet at på 80-tallet så spiste hver nordmann 53 kilo kjøtt i løpet av et år, og nå det oppe i 77 kilo. Så man har blitt ganske på en måte tilvendt et kosthold man ikke hadde for 30 år siden. Kan man gjøre noe med etterspørselen?
Det skal man få til varige endringer i produksjoner av hvilken som helst vare, også mat, så må det være etterspørselsfaktoren som endres. Så vår adferd som forbrukere, hvordan vi tenker som forbrukere, også noe regulering, men mest hvordan vi tenker og mener, hva vi mener er riktig, er helt avgjørende å få til tilstrekkelige endringer i samfunnet. Det hjelper ikke å produsere hverken mer eller mindre kjøtt i Norge, så lenge det er etterspørsel etter kjøtt, så vil det finnes kjøtt til verdens rikeste befolkning et eller annet sted ute i verden. Vi skal ta den diskusjonen etterpå, for da har vi med redaktørene i Bondevennen og Nasjonen, som skal være med og diskutere blant annet de tre forslagene fra Fremtid i våre hender, om hvordan man kan få ned forbruket av rødt kjøtt. Det kommer vi tilbake til. Men så er det dette. Hvordan bør politikken utvikles for å stimulere landbruket til å gå i en klimariktig retning? Hvis du var landbruksminister nå og tenkte dette er jobb nummer én, hva vil du da ha gjort? Du kan tenke på det, så tar jeg etterpå hvis du vil, men gjerne prøv. Jeg skal prøve. Jeg skal være helt ærlig. Og det er å si at da vil jeg prøve å se litt bortenfor landbrukspolitikken. Da vil jeg gå inn på, og det er ikke svar på spørsmålet ditt, men det er et poeng ved å sette det i perspektiv. Så det vi trenger for å få til store endringer når vi går på de politiske instrumentene, det er handelsavtaler, internasjonale handelsavtaler, som fremmer en bærekraftig utvikling innen både mat og andre produksjoner. Etter min mening så er det alle de handelsavtalene vi kjenner i dag, og alle de vi ser konturene av som kan komme de kommende årene, de bidrar til en stikk motsatt utvikling av den vi ønsker. Og jeg er, som Bjartnes også påpekte, jeg er ikke mot handel, men jeg synes det er tullete når det er lønner seg å importere en biff fra et eller annet sted på Sør-Amerika til Norge med et betydelig større klimaavtrykk enn den norske kjøttproduksjonen. Og i tillegg så er den billigere her. Altså, når det er sånn, så vil den biffen fortsette å komme, og da vil det ikke lønne seg å produsere den mer klimavennlig i Norge eller noe annet sted i verden. Og det kan vi ikke ha, da vil vi ikke raskt nok kunne endre i takt med de truslene som har tegnet opp. Anders Glatt-Balanse, her burde jo nå landbruksministeren ha svart deg, men det er greit. Til slutt, hvordan ser du på forbrukertrenden i retning av vegetarprodukter? Ja, altså, i landbruket har vi den enkle holdningen. Jeg representerer jo da både kjøtt, meieri, honning, poteter og grønnsaker, så jeg liksom jobber på alle disse feltene. Og vi som er i landbruket, vi produserer og leverer det som er etterspørselen. Så vi prøver ikke å påvirke eller endre adferden. Det ser vi ikke som vår jobb, men vi forholder oss til det kostholdet som forbrukere har, og jeg tror man må jobbe med innholdet i hva et bærekraftig forbruk er, og vi har jo i Norsk Landbrukssamvirke hatt et samarbeid med Eat Foundation noen år, vi har det ikke akkurat nå, og de kommer jo med en del faktagrunnlag snart, som jeg tipper vil være til god hjelp og frustrasjon for mange i min næring. Det var et spørsmål jeg glemte, for du organiserer jo også Norsk Sau og Geit, er det det de kalles? Ja. Og for et par dager siden så stod det i Nasjonen at det nettopp har kommet en ny rapport fra Agri Analyse, som sier at det er omkring 17 000 årsverk knyttet til småfe, er det det de kalles? Ja. Og at det er betydelig potensial for arbeidsplasser innen den småfe-næringen, fordi de nettopp da kan spise gress litt ineffektive steder i Norge. Er det realistisk, for dette forbruket av sauekjøtt har gått ned litt, er det realistisk å se for seg at nordmenn kutter storfekjøtt og går mer over på sau- og geiteprodukter? Det håper jeg virkelig er tilfelle, fordi med sau og geiter så har du kanskje de to dyrene som er best tilpasset å utnytte utmarksressurser i Norge, så det er jo gratis mat som vi får på mange måter ved å bruke de beitedyrene til det. Og adferdsendringer hos forbrukere, det er mulig å påvirke. Altså, hvorfor skulle vi plutselig begynne å spise masse kylling? Da økte det jo forbruket med 20% i året en periode. Så jeg tror det går an å endre forbrukeradferd, men det blir jo ikke lyst til å spise mye mer sauekjøtt eller lammekjøtt eller geitekjøtt som jeg virkelig skulle ha spist mer av. Dersom man får pumpa ørene fulle på at dette er da kjøtt som er skadelig for klimaet. Vi kommer tilbake til dette her, for nå skal vi høre litt mer om folkehelse knyttet til dette spørsmålet, og også mer om den oppdragelsen til å ikke kaste så mye mat. Takk skal du ha så lenge, og du kommer tilbake om en halvtime hit. Vær så god.